Bon. Dehors. Mort. Hopper du kan holde deg her hjemme nå. Er det galt? Nei. Kom her. Jeg er så lute eller lei av den krangel til enhver tid. Ja, men jeg mener ikke krangel. Det er du som krangler. Kom her og ned og ta rundt meg. Krangler deg? Jeg er ikke krangel til det hele tatt. Jeg gikk ned på do for å pisse, og så ble du helt pisset til gale. Kom her. Jeg lover meg å gå og legge meg. Ja, så er det stilt her. Ja. Men altså, bare så du klar over det. Jeg må til byen senere. Det er jo natt nå. Ja, men jeg må til byen senere. Er det greit? Senere? Hva vil det si? Jeg må ut med olje. Jeg må finne opp penger. Forstår ikke du, Mok? Ja, men ikke, du kan ikke gå reise til byen om natta. Nei, sier jeg. På dagtid. Ja, men da må du sove så du er ute, for du kan ikke komme ned. Jeg kan ikke sove så lenge du går opp og ned i trappen her og vekker meg. Det er du som går her, det er du som kom til meg og vekket ned i natt. Å ja, takk skal du ha. Jeg må vente til hjelp, hvis ikke det her blir noe. Ja, men kjenner du skal ringe hjelp til da? Til deg. For meg? For det er ikke meg, det er ikke jeg som bruker for hjelp. Vil du ha meg tanken lagt igjen nå? Siste. Vil du ha meg fengslet? Hva har jeg gjort gale da? Du hendte på meg med å gå her. Du kom og vekte meg i natt. Det var du som vekte meg. Vekket til deg? Ja. Har du glemt det? Åja, stemmer det. Jeg måtte på do og pisse, så våknet du, det stemmer det. Men vet du hva? Vet du hva? Kan du holde kjert og så bare gå og ligge litt og sove? Du kom på soverommet og vekte meg og sette på lyset. Nei. Så, du glemmer jo mer enn kan. Ja, sånn er det store her i huset da. Altså... Det smeller det, og det dundrer i vegger, og det er liksom... Når ikke min mor får vilje, så... Jeg har prøvd å si til min mor at... Jeg kan gjøre sånn og sånn og sånn og sånn, så blir livet så vanvittig mye enklere. Men altså, min mor, hun er så konfliktsky. Og så sier hun at det siste jeg må gjøre, det er å dele ting på Facebook. For eksempel, hvis jeg har fått en olje som, laget en olje som kurerer kreft, eller liksom sånn og sånn, som jeg holder det for meg selv, jeg må ikke dele det på Facebook, for at folk tror jeg er clean kokos. Og sånn har jeg hørt i mange, mange år, at Karsten, alle tror du er clean kokos. Og min mor, hun går og griner sine modige tårer for det at, hun sier til meg at, ja det er meg som får det, sier hun. Ja, hun får veldig mye av det, for det at, jeg prøver ikke å la ting gå inn på meg da. Altså, jeg har jo gått på med dette her i mange år. Jeg har sagt det til min mor at jeg skal ut og gjøre noe farlig som ingen annen har gjort det. Men skal jeg få til disse tingene, så er jeg nødt til å ha fred og ro i kjelen min. Og min mor vet at jeg har hatt så mange doproblemer og alle mulige sånne ting, sant? Og sånn som det er LAR-opplegget, sant? Sånn som det er her... Nå sier det LAR-opplegget, sant? Jeg har vært avhengig av LAR selv, eller gått i LAR i over 20 år, sant? Sånn at for meg å klare meg uten en sånn der Subutex, det er knallhardt. Og jeg har sagt det til min mor at hvis jeg går helt tom for en Subutex, hvis jeg kommer til å ha en Subutex i en uke, sant? Og det sier jeg til min mor at hvis du bare klarer å samle deg og være grei og ikke lage så vanvittig mye kaos i livet mitt, så kan jeg klare meg med en sånn tablett i en hel uke. Det er bare mikrodosert, sant?
Jeg husker da på Sandviken, så fikk jeg ikke en dritt av medisin eller noen ting, men jeg klarte meg fint, for jeg går på mikrodosering så lang tid. Og, men legene og alle disse folkene der, de mener det at det å ta mindre 0,2 eller 0,1 for eksempel, sant? Det er ikke liksom forenlig med noe som helst. De mener det at du skal ha i hvert fall en 16, 12, 16, og kanskje opp i 24. Og jeg husker en periode når jeg bodde i Spania, så hadde jeg oppi, jeg hadde helt oppi nærmere 40 meninger på dagen i perioden. Sånn, så jeg på en måte snodde til meg, både det ene og andre. Altså 5 stykker på dagen, det var det vanlig. Men disse tablettene her er livsfarlige. Altså på en sånn tablett som dette her hadde jeg på Åna en gang. I fengsel, så jeg klarte å smugle meg med opp på salen da, eller på avdelingen. Og så tok jeg og pulveriserte den og knuste den, sånn. Og så var vi 25 stykker på avdelingen da. Så jeg lagde 25 sånne små streker. Og alle fikk hver sin lille. Jeg vet ikke om du husker den, Roy. Husker du den fra Åna? Jeg husker jeg satte ned sub etterpå når jeg sluppet fra årene, så satte jeg ned. Jeg husker ikke om det var 4 eller 6 sånne som så jeg pakket inn i en sånn støvlett. Et skalpell, og så limte jeg til og greier. Og så pakket jeg inn i en gladpakke, og så tok jeg en sånn kjevle, og så knuste de til pulver. Sånn, de var helt sånn. Men, de kom rett inn på cellet. Altså, gutta satt og koset seg i mange dager etterpå. Men det jeg opplever sånn som inni ganske tungt om dagen, det er det at min mor, hun ønsker ikke at jeg skal drive med det som jeg gjør, fordi at hun er så livende redd på at alt skal skje. Altså, alt som kan skje, sant? Det har hun en tendens til å, på en måte, dra opp med en gang, før det har skjedd. For hun vil bare at du må vite en ting, Karsten. Det og det kan skje. Det kan være at du blir drept. Det kan være at sånn og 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 sånn. Altså, dikter opp en høy med usannsynlige tidslinjer som ikke har rot i virkeligheten. Sånn. Og det er ikke lett å ha en sånn mor som er sånn. Ja. Den olje her, den er bare helt super magisk. Og hadde jeg bare hatt, hadde jeg bare fått ut denne olje her, sant? Skulle jeg ha kjøpt meg et kilo med hasj i stedet for, så kunne jeg ha lagd 20 liter olje lett, sant? Men foreløpig i Norge, så er det ikke så mange som har lyst på sånne ting. Altså folk i Norge, de er mer opptatt av å kjøpe sånne små flasker til 1500 kroner, sant? Det er det de er mer opptatt av. Altså, hvis det er sånn, i en sånn flaskesette her, så er det 8 sånne små flasker. Og de 8 flaskene, de er i hvert fall 10 ganger mer effektivt enn det du kjøper ute der ute. Og du får de for 500 kroner, sant? Og disse her går for 4000, sant? Det var gitt i vekk noe. Gitt vekk hundrevis av sånne. Og for 2 år siden jeg var på jakt etter oljekjøl, jeg hadde lett betalt 15.000 på en sånn oljesette her. For så effektivt det er, altså hvis du skal ha det til under tunga. Hvis du skal bruke det på huden, sant, så blir det ekstra dyrt. Jeg har enkelte venner som jeg er glad i, som jeg, ja, som kjøper olje og sånt, og da sier jeg til dem at ok, nå har du en ekstra for huden, sant? Bare for huden, sant? Selvfølgelig, den går jo an å bruke den av tunga og sånn alt, men det er liksom den aller beste olje som du har egentlig til å ta i den tunga. Men, det er bare det at du bruker den på huden, så blir det så mye bedre. Og hvis du tar skrubbhåndsker, hvis du har en dame, for eksempel, som kan hjelpe deg. Forestill deg at du har pungen, sant? Og hvis du tar og strekker den og bygger skrubbhåndsker, sant? Samme som i trynet, sant? Hvis du skal ha, på å si, rense trynet, sant?
så brukar du skrubba en skrubbplante så på den. Och så skrubbar du i fjeset sånn. Helt, du blir helt sånn den där. Och så svir lite i tøyne sånn. Så tar du olje på etterpå. Och samma gör du med pekken då. Så du tar skrubbhandsken. Och så på det sättet drar du iväg till du blir så utslutt i annat. Så det blir så pass gärna så lite vondt. Och så pösa på någon olja. Och för varje gång du gör det så blir pekken din mer och mer härdigt. Och du får ökt blodgenomströmning. Jag har hört om folk som har fått både 2 och 3, alltså de har fått ganska bra alltså ökning av de forskjellige alltså allt kan jag göra, sant, alltså väldigt många män idag som går inte och beklagar sig för att de har så väldigt liten pick, sant, alltså väldigt många män, de har ju pick som bara sticker rätt fram. Alltså bara sticka ut. Alltså jag är ju böjen på en sån. Jag tror det har något med att han, de har varit väldigt kort. Alltså han har inte liksom. Det är något som gör att han har böjen på sig. Sånt. Och så är det väldigt många som gör på. Vad är det normala av ett människa, sånt, alltså är det normalt att folk går runt med sådana där hästekuka och sånt, nej, det är inte normalt i det hela tiden. Alltså det ideella kroppsideal, då ska vi se. Jag husker inte vad det var, men förr så hade vi några hundralappar då. Hvis du tog en hundralapp, så längden på en hundralapp. Jag vet inte om det är i nya hållet då, men förr så tog vi, stod det längden på en hundralapp. Och liksom kunna måla picken med en hundralapp, ja, okay. Då är du normal, alltså då är du rikelig för att säga det sådana, alltså då har du allt du tränger. Det är väldigt många män som som är helt besatt av detta här med längden på picken, sant? För det är också som längden på picken, det är, liksom betyder absolut allt för det. Hur många har den kulpen? Vad fanken? Det ser jag nu, jag hade med en betalning även igår. Oj, så när jag ser när jag ska finna så ser jag i alla fall det att okej. Jag har ett par tre fäter liggande där. Det var kul faktiskt. Jag hade ju en kulepanna här. Jag har ju alltid kulepanna här. Jag har ju jag har en sån här box som jag har en box med färdigmärket.
skal jeg ikke gjøre. Jeg kan bare vente litt, og jeg skal bare ta og finne en sånn kulepenn. Jeg vet ikke hvor jeg ut av den. Jeg bare tar og spinner rett ned og henter meg en kulepenn, for at jeg er nødt til å ha en. Du skal. Jo, jeg skulle bare notere meg en ting før jeg sovnet. Vi klarer. Fremdeles visning på henne. Måtte ned og finne med noen kulepenner da. Vet du, Særklasse Olsen sine penner, de får de 99 kroner for 50 sånne i en sånn boks. Så. Ja, i dag skal det bli veldig spennende, for at jeg ser for meg at i dag så må jeg gå og få ut noe olje. For at jeg innser det at her hjemme, så er det helt umulig å få ut olje, for min mor, hun er, altså, jeg vet ikke, min mor, hun er rett og slett klins, for jeg får ikke gjort en dritt når jeg bor her ute, da. Sånn at, men, altså, jeg bare higer sånn at jeg har kommet ut av denne kåken her, fordi at å bo i denne kåken her, jeg har to lillebrødre. Eller en lillebror, og så har jeg en eldrebror da. Og de er jo clean sinnssyke i hovedet sitt, begge to, sant? Altså, den ene er mer sinnssyke enn den andre, da. Altså, de er bare, det er bare penger med. Min eldstebror min har vært veldig uheldig da, han er født med ryggmarksbrokk, og så har han gått inn og ut av Haukeland, siden han var født. Sikkert det var 100 operasjoner, sant? Veldig plaget med nyresteiner. Jeg har vært lyst til å si det til henne, til nyresteiner, det er det aller minste problemet å fikse, sant? Og så sa jeg til henne at, ja, nå har jeg funnet opp en olje som kurerer kreft, sånn. Og da fikk jeg høre, hva da? Nå må jeg holde på å nyse, hva da? Ja, da. Tror du kommer etter, hva da? Kommer ikke etter. Har du sett det når du ser opp og lyser? Alle som bruker opiater, de har den følelsen der, for opiatene, de har en tendens, de har noe som gjør at lyset som kommer rett inn i DNA i cellene, sant?
det brytes av på en måte på grunn av opiatene. Så får ikke folk inn i seg alt det som de trenger. Sånn at de har vært veldig effektive med å finne ut hvordan de skal holde deg fanget. Det er knapt 1% på denne jord som faktisk klarer å finne ut hva dette handler om. Folk har så mange sånne forestillinger om hva de har lyst til å bli og sånne sånne sånne. Stop that.